Jeg heter kamera. Ja. Hei, kamera! Eller hei, Miriam. Hei, Miriam! Hei, Miriam! Hei, Miriam! Hei! Hei! Er det gøy på leir? Ja, det er kjempegøy på leir. Det er mad moro, da. Det er mad. Hva er forskjell på mad og bad? Mad er kristen. Da er M på mad og B på bad. Ja, det skjønner jeg. Og så sover mandag, og så sover kristen. Jeg tror mor lærer at jeg har med mattebok. Ja. Hvorfor?